Og pass på at de litt bløde i bakgrunnene. Lager vi litt kaffe. Det jo sånn en produksjon at vi får hver sin sånn kanne. Den pleier å stå kalde på denne. Kanskje det nye. Ja, det var moro. Hvor din kaffekanne? Jeg drikker jo ikke kaffe. Nei, du stemmer det, men du får likevel. Vi får jo hver sin sånn. Ja. Hei! Kunne ikke du fått Pepsi Max? Nei. Det kan være fra i går. Burde ikke det være litt sånn? Give me a fucking Pepsi right now. God damn it, men det jo ingen her engang. Det jo ikke noen å kjefte på engang. Det kjøleskapet der borte? Jeg føler ikke liksom Christian. Det ikke en sånn fyr jeg kan rope Pepsi Max til. Nei, det kan være det oppe da. Jeg tror det blir liksom bare helt flat respons på. Ja, skal vi bli med her da? Du, noe catering oppe eller noe sånt? Oppe i sjette så står det mat. Der står det mat. Det der man skal gå for å få seg en Pepsi Max? Quick fix? Quick fix Pepsi Max. Jeg kan gjøre noe der i nærheten. Hasse på. Der Hasse. Pepsi Max til stjerna. Kan godt si at det Bård som skal ha den at det haster. Er det noen sjanse for at vi hadde tenkt en Pepsi Max? To Pepsi Max den som tar det. Da går det utover anlegget. Ha det. Det jo herlig usmakelig. Jeg løfter ikke meg fra den sofaen. Da jeg har fått en Pepsi Max. Har vi det? Det sånn sjenerende usmakelig. Dette jo Kanye West mye flinkere på enn vi Kanye West? Ja. Han ber om Pepsi Max sånn. Ja. Altså på en mye fekk. Jeg tror det sitter folk og så er det sånn skanner som ser på ansiktsuttrykket. Når han får sånn rykning, så er det sånn Pepsi Max-rykning, så bare KRANK! Så er Så er han der med en gang, og så sier han What the fuck took you so long? Og så sparker Og han. så rett ut. Ja. Han litt sånn Kanye West. Kanye. Hvordan uttaler du det egentlig? Kanye? Kanye West? Jeg sier Kanye. Ikke du Kanye? Kanskje Kanye West. Kanye West. Jeg tar meg bare en liten matbit, er det greit, eller? Åh, herregud, det var jo voldsomt da. Jeg har jo bursdag. Jeg hadde bursdag i går. Ja, i går, i dag. Ja. Åh, her er ikke bare mat, her skal det drikkes og... Det sunt da. Jus og... Det ble litt han irriterende gutten i bursdagsbesøk, nei, i kinosalen, så han sånn knirket i skiftet. Nei, jeg skal bare ta litt mat, jeg. Kanskje du kan holde dette her litt på det? Klart det. Det går ikke så langt. Nei, Du kan jo bare forklare litt hva som skjer. ja, nå skal Mats skal få seg litt grann mat, og det er jo greit det. Uten mat og drikke duger ikke helten, så vi sier litt sånn vittig. Det der så noe veldig godt ut. Hva har du fått? Kylling, pesto, sandwich. Kylling pesto sandwich. Ja, Ikke så verst det. det er ikke så gale det. Jeg må innrømme det at jeg har tatt med litt tapas i dag, så jeg er akkurat Det var passelig. så synd da du satt alene ute i passasjen og spiste Av og til tapas. så er det for en mann i 30-årene å sitte alene i en passasje. Skjelver livet. Sier du det, altså? Ja, det sier jeg. Det har jeg aldri Så er det ikke spist. på ensomhet. Ikke i offentlighet. Nei, akkurat offentligheten kunne jeg vært. Jeg satte veldig pris på ensomhet, men ikke ute. Jeg husker jeg var på McDonald's og spiste alene en gang. Det er en kjip følelse. Går det bra å holde der? Ja, Går det bra? det går fint. Ja. Du fikk to, du. Du fikk to. Takk, Hasse. Vær så god. Jeg tror han tenkte at det var til meg også, da sier jeg også takk. Nei, ikke deg. nei. Er du gæren? Er det Det er to til Bård. Ja. Ja, det skjønte jeg. Ja. Nei, du visste jo det at jeg ikke tåler aspartam. Ja, det er noen kaffe sånn nede hvis du går helt nederst der. Ja. Kan du gå og hente deg? Du har kjøpt i passasjen? Ja, det koster 20 kroner. Ja, men det er jo- Kort som du kjøper deg. Du registrerer på nærmest, så får du sånn. Men det er sånn spesialpris, for det er med i kvelden med Louis, eller? Ja, eller det er sånn, det er den koster. Ja, ok, det er det det koster. Det er vi som skal finne... Han har skjønt det. Vil du bare skrive den der? Takk skal du ha. Det er like søtt og syrlig som cola. Det her?
Eller like gale for tennene. Skulle man ikke tro. Juice, ja. Nei, med vitaminer da. Er det mer hydrerende? Dette er i hvert fall noe møk. Men det er min kaffe. Pepsi Max? Jeg har ikke så lyst på det, egentlig. Ja, hvordan er liksom koffein? Ja. Blant annet koffein. Står det hvor mye? Nei, det står bare aroma blant annet koffein. Aspartam. Acesulfam. Ja. Jeg setter bare kameraet litt, så kan jeg ta meg en bit til. Ja, beklager det. At jeg ikke... Nei, du må jo drikke Pepsi. Jeg må drikke Pepsi. Er det nedpå der da? Nedpå her. Så her kan vi bygge det opp med en liten sånn under. Er det noe? Ja. Sånn. Fungerer det? Du kan jo kanskje si hvorfor, forklare litt hvorfor du måtte sette den, som du ser på meg. Ja. Hvorfor du måtte sette den i kamera? Ja. Ja. Nå sitter Mats og spiser med en hånd. Er det Mats med D eller T? Ja. T. Det er Mats med T. Herregud, det er jo sånn du skal gjøre, Ja, Mats. visst skal det bare sånn. Vegard skriver med det. Ja. Vegard. Og Mats spiser med en hånd, holder kamera med en annen hånd. Vi hjelper en liten støtte. Så derfor er det litt undervinklet nå. Visste dere at pressen konsekvent underviklet bildene av Carl I. Hagen på 90-tallet? For å fremstille den usympatisk. Det er jo tid. Gjorde ikke det en feil På annen side så at de også fremstilte han veldig mektig? stykke på det. Nei, ja. Det er ganske mektig når man er underviklet. Man gjør det, men samtidig blir man litt redd, og man vil ikke være redd politikere. Men Man får jo veldig respekt for det. Kim Jong-un. Ja, det er ikke mye undervinklet han. Det er omvendt, er det ikke? Overvinkla. Altså, Ja. da ser man liten ut. Da ser man liten ut, ja. Men undervinklet ser man ganske arrogant ut. Og arrogant er jo litt usjarmerende. Prøv da. Hva sa du? Skal vi teste? Ja. Ferdig med lunsjen. Men dommer, ja. Nei, jeg vet ikke. Skriv inn på chatten. Ja. Ja. Er jeg best undervinklet, eller hvordan liker dere meg best? Sympatisk. Men det er sant, når man blir sånn, da ser man veldig skummel ut. Ok, her er undervinklet. Ja, smil likevel. Du får sprayet dusjer med varm damp i gardinene. Det er så godt. Carl I. Hagen fikk jo litt hjelp av nesen, at han var litt Du kan oppstoppet. stemme på han her for valget, eller du kan stemme på... Og så er det noen som etterlyste noen ord til deres russiske fans på chatten. Kan si det mens det er... Det er så stusselig ut at det er jo... Ja, men da får du medlidenhet. Mamma-instinktet våkner. Men du har ikke lyst til å ha medlidenhet for politikere som skal styre landet. Nei, det er sant. Du vil jo ha en som styrer det. Stemmer på en du får vondt av. Nei, det er interessant. Ja, det er veldig interessant. Så jeg ville jo bare skutt rett forfra. Jeg har spurt hva er partiprogrammet. Ja, det er jo det. Nei, men dette leste jeg om når jeg studerte journalistikk. Jeg er jo utdannet journalist.